Velkommen til dette arrangementet som jeg har kalt Indisk filosofi I svar. Jeg heter Karin Mæland. Når jeg ønsker å invitere til debatt om indisk filosofi, det først og fremst fordi jeg mener filosofi viktig. Akademisk, for samfunnet, men kanskje mest av alt for enkeltmennesket, fordi de spørsmålene som filosofien stiller om hvem vi og hva som gir livet mening, felles for oss alle. Filosofien bør relateres til det praktiske livet, mener jeg, og en debatt som dette en slik anledning. I tillegg har jeg lyst til spesifikt å sette fokus på den indiske filosofien og vise hvilken relevans den har for oss I Vesten. Jeg har lyst til å få frem et perspektiv på indisk filosofi som går utover de stereotypiene som jeg tror de fleste av oss har om Østens og Vestens tenkning. Og jeg har også lyst til å åpne for en rikere debatt om yoga som ikke bare basert på den fysiske praksisen, men på en større forståelse av den tenkningen som den fysiske praksisen springer ut av, eller I hvert fall knyttet til. Jeg skal si litt om min egen bakgrunn. Jeg studerer filosofi ved Universitetet I Oslo og skriver en masteroppgave relatert til indisk filosofi. Tidligere har jeg bodd 3 år I India, hvor jeg har studert indisk filosofi, sanskrit språk og yoga. Inspirasjonen fra det oppholdet har resultert I en introduksjonsbok om yogafilosofi som heter Yogafilosofi for hjertet, som ble utgitt hos Arneberg for et år siden. Og tidligere I år ble teksten Yoga Sutra, som en indisk filosofisk klassiker, utgitt som kunstbok på Aschehoug forlag I min norske oversettelse. Selv om titelen på arrangementet Indisk filosofi gir svar, så kan jeg med en gang si at vi ikke kommer til å presentere en teori med 2 streker under svaret. Et av filosofiens kjennetegn jo nettopp at den stiller spørsmål, at den søker svar, men også at den utfordrer de svarene som finnes, og det skal vi også gjøre I kveld. Undertittelen til dette arrangementet henviste til indisk filosofi som filosofien bak yoga og meditasjon. I Vesten indisk tenkning først og fremst kjent gjennom praktiske metoder, nettopp sånn som yogaposisjoner, meditasjon og mindfulness. Samtidig blir den filosofiske tenkningen ofte fremstilt som underordnet eller sekundær til disse metodene. Men man kan jo spørre seg, kan det være omvendt? Kan det være slik at filosofien ikke bare fundamentet for metodene, men nettopp blir utøvd gjennom metodene? En slik mulighet, tenker jeg, gir interesse og nysgjerrighet for filosofien. Men hvis man da vil studere filosofi, indisk filosofi, hvor begynner man? Leser man bøker om hinduisme eller buddhisme? Om indisk historie og kultur? Lærer man seg språket? På universitetet undervises alt dette I ulike fag som for eksempel religionshistorie og Sør-Asia-studier. Men indisk filosofi undervises ikke som et eget emne I filosofien. Så spørsmålet blir på sett og vis, hva egentlig indisk filosofi? Hva betegner det? Kan det separeres fra indisk religion og kultur, eller de uløselig knyttet sammen? Hvilken verdi har indisk filosofi for filosofien selv? På basis av de spørsmålene det interessant å bringe sammen disse 3 fagområdene, filosofi, religionshistorie og antropologi, fordi de alle har ulike perspektiv på indisk tenkning. Og jeg utrolig takknemlig for at Arne Johan Vetlesen, Jens Brårvik og Katinka Frøystad, som alle professorer ved Universitetet I Oslo og fantastiske formidlere, har takket ja til å komme hit. Kort om programmet. Først blir det 10-15 minutters innlegg fra hver av de 3 I panelet. Deretter flytter vi oss til lenestolene for en debatt eller samtale mellom de 3 og meg.
Og til slutt tar vi imot spørsmål fra salen. Da ønsker jeg velkommen, eller først vil jeg presentere første foredragsholder, og det Jens Prårvik. Han professor i religionshistorie ved Universitetet i Oslo og leder for Norsk Filologisk Institutt. Hans viktigste fagområder indiske, religiøse og filosofiske tradisjoner, litteratur og språk. Brårvik har en rekke publikasjoner innen buddhisme og har oversatt litteratur fra gresk, sanskrit, akkadisk og sumeriske språk. Jeg kjenner ham gjennom hans innspill til masteroppgaven jeg skriver i filosofi og innspill til oversettelsen jeg gjorde av Yoga Sutra, som jeg veldig takknemlig for. Brårvik kjent både for meg og andre for sin faglige nysgjerrighet, sitt engasjement og sin store kunnskap om verdens fortelletradisjon. Brårvik kommer til å snakke om karakteristiske trekk ved indisk filosofi. Hvordan besvarer indisk filosofi sentrale filosofiske spørsmål? Mine damer og herrer, og arrangør av dette symposium, pleier vi å si. Og det klart at de spørsmål som reises her, de har jo mange svar. Og det har jo også indisk filosofi, har jo mange svar. Så det har ikke kun ett svar, det har mange svar på eksistensens gåter. Og det klart at begynnelsen til filosofien, sier Aristoteles, for å begynne i vest, det undringen. Jo da, så det meget å undre seg over i tilværelsen, og det meget å undre seg over i den indiske filosofien. Men som innlederen har snakket om, så har disse ordene meditasjon, yoga, har vært kjent i, er jo blitt vanlige norske ord de siste 50 år, og kanskje mer enn 50 år. Vi alle vet hva yoga og meditasjon og det vi vet også litt hva man holder på med når man da, det man kaller, det man betegner med disse ordene. Og det klart at, og mindfulness selvfølgelig har jo kommet til de siste 10 årene, og har blitt et godt norsk ord, mindfulness. Man kan oversette det til mange måter på norsk, kanskje. Det har også mange svar, antagelig, på hva det er. Men det klart at yoga, det å stå på hodet, meditasjon, det og akademeditasjon for eksempel, TM, som jo begynte dette som store bevegelser i Norge. Og det klart at dette blitt norske ord, og det blitt norske væremåter, egentlig, i løpet av denne tiden. Det ikke noe rart å drive med yoga. Det ikke noe rart å drive med meditasjon. Det noe vi deler. Det en del av den norske kulturen, faktisk. Og da det jo spørsmål, da. Dette filosofiske aspektet ved dette her, det glemmes kanskje ofte både i treningsstudier og studier og hyggelige felles meditasjoner. Men det klart at man har en bevissthet om at disse ordene har noe indisk bakgrunn i seg. Ikke sant? Jo, det tror jeg. Det et eller annet indisk bak der som spøker. Og det å føre disse tilbake til India, ja, det prøver vi jo å gjøre ved universitetet. Det jo et stort studium. Det å studere hinduisme, buddhisme, som vitterlig bak denne virksomhet, denne aktivitet, disse ord. Og da det klart at hvis vi går inn i dette så, og følger de linjer tilbake i India, da møter vi jo den indiske filosofien for fullt.
Fordi meditasjonen, yogaen, yoga betyr jo egentlig anstrengelse, betyr å ta seg sammen. Og det er jo viktig for oss alle. Men den måten å ta seg sammen, som den indiske filosofien beskriver, den er ofte knyttet nettopp til meditasjonspraksis og til den kroppslige yoga. Og det er en veldig viktig del av den indiske filosofien. For man kan si det går som en slags rød tråd gjennom hele indisk tradisjon, dette at det å konsentrere seg, det å drive meditasjon, det å arbeide med sitt tankeliv, det er en slags løsning på alle problemer. Ikke alle, men mange indiske filosofier legger veldig ettertrykk på nettopp det der, at det å kultivere sitt tankeliv, drive konsentrasjon, løfte sitt tankeliv opp, det er noe som er en vidundermedisin for alt. Og mens yoga her er kanskje knyttet til helse og styrke og selvutvikling og den slags meditasjon også, så er den jo det også i India, men det er mye mer radikale mål som den indiske filosofien egentlig har. Nemlig det å vinne frihet fra denne forskrekkelige jammerdal som vi alle lever i. Og det er jo et radikalt mål, og det er jo ikke bare i India man har holdt på å prøve å bli kvitt denne jammerdal, som av og til fortoner seg ganske bra, riktig nok. Men det er også utgangspunktet for buddhismen, for yoga. Jo, det er rett og slett å bli... Det er en sofistikert psykologi, men det er en psykologi som dreier seg egentlig om å bli kvitt syken, sånn at man ikke lenger inkarneres og reinkarneres her på denne begredelige jordiske tilværelse. Så det er et veldig sterkt tema i indisk filosofi. Selvfølgelig kan man ikke leve med en sånn forferdelig pessimisme, så man pynter jo på dette på mange måter i indisk filosofi, men mye av diskusjonen i indisk filosofi handler om det, hvordan vi skal vinne frihet fra plager. Og den radikale svaret på det, jo, det er at vi forsvinner nærmest fra denne jord og denne eksistens. Så yoga da, meditasjon, konsentrasjon, mindfulness, er knyttet til disse filosofiske tradisjoner som et slags vidundermiddel for å vinne frihet. Så definisjonen av frihet er en veldig viktig del av indisk filosofi. Men den indiske filosofien selvfølgelig har mange departementer og mange retninger, mange tankemåter. Selvfølgelig akkurat som den vestlige filosofi. Den indiske filosofien er en veldig rik tenkning med alle mulige aspekter av menneskelivet. Og det som er kanskje det grunnleggende spørsmål som blir stilt i Upanishadene, i Vedaen, de kanoniske, de eldste indiske skriftene, det er i bunn og grunn, hvem er vi? Hvem er jeg? Og det er spørsmål, hva er jeg? Hva er selve? Hva er sjelen? Og hva skjer med sjelen når legemet ødelegges, når man dør? Så det handler om selvet, sjelen, den personlige sjels forhold til den andre siden, ja, på mange måter, til det guddommelige, til Gud og til andre mennesker. Så forholdet til andre mennesker er jo etikken, selvets psykologi, selvets sjelen, læren om sjelen er psykologien. Det metafysiske aspekt, hva er egentlig vi som enkeltpersoner? Og dette er det store spørsmål i indisk filosofi.
mens den Upanishad-tradisjonen med hinduismen som etterkommer, sier at jo, selve det ett med alt det, hvis vi bare ser det. Så hvert enkelt individ potensielt og egentlig ett med alle andre selv. Og det den store tanken da, i Upanishadene, at individet alt det potensielt. Nå diskuterer man det da, og så sier man det at nå, det var vel ikke sånn likevel, for Gud mye større enn det. Så diskusjonen går videre der. Men hele tiden dette spørsmålet, hva individet? Og det klart at det det grunnleggende, et grunnleggende filosofisk spørsmål. Hvem vi som enkeltpersoner? Hvem vi som kollektiv? Hva skjer når vi dør? Hva på den andre siden? Og dette jo grunntemaer, ikke bare indisk filosofi. Det jo grunntemaer også i vestlig filosofi. Man kan jo si det man diskuterte, det både Sokrates snakket om, og det de førsokratikerne snakket om, det jo også det, hva vi som enkeltpersoner? Og hvilket forhold har vi til det andre? Det være seg de andre mennesker, det være seg det transcendente, det være seg materien, forholdet mellom selve og materien. Og vi diskuterer det jo enda, ikke sant? Hvor blir selvet av i den biologistiske forklaring av mennesket? Og en annen ting som karakteristisk ved indisk filosofi, det at man legger vekt på opplevelsen av verden. Det verden det ikke hva den som materie, som objekt. Det verden det hvordan vi opplever verden. Opplevelsen av verden, det ligger i bunnen. Det selvet, det den grunnleggende personlighet som det forklares i Upanishadene og de tolkningstradisjoner som vokser ut av den. Så ved siden av alt dette så har jo også indisk filosofi har jo både logikk og retorikk og dialektikk, så det fyker. For det klart at hinduisme og buddhisme jo filosofiske arvefiender gjennom alle år. Og det klart at det som genererer intellektuell virksomhet, det jo uenigheten. Men det de var enige om, det var det at den mentale disiplin, at den består gjennom alle disse uenighetene, selv om den indiske filosofi, buddhisme, hinduisme, forklarer dette på forskjellige slags vis. Så jeg har forsøkt å fly gjennom den indiske filosofi her på kort tid, og det jo en stor oppgave, men så jeg får bare beklage. Men det jeg vil si som avslutning, det at vi snakker om indisk filosofi og vestlig filosofi, og da mener jeg at vi historiserer filosofien. For filosofien, vi får snakke om dette i diskusjonen, men jeg vil mene at filosofi, den kulturnøytral. Den man kan, filosofien handler om problemer. Det ikke kulturbestemt hva filosofien Og derfor egentlig vestlig filosofi, indisk filosofi, gresk filosofi, europeisk filosofi, det samme sak. Det bare uttrykk på forskjellige språk, og kanskje behandler man litt forskjellige filosofiske problemer. Og man anvender sin filosofi kanskje forskjellig, men det at begge deler filosofi i sin fulle rett, meget viktig i disse orientalisme-debatt-tider. Så med dette så vil jeg takke for oppmerksomheten så langt, overlate talerstolen til andre. Takk. Tusen hjertelig takk. Da skal jeg presentere neste
foredragsholder som Arne Johan Vetlesen, professor i filosofi ved Universitetet i Oslo, kjent samfunnsdebattant og forfatter. Vetlesen har blant annet vært spaltist i Morgenbladet og Klassekampen, og han holder regelmessig foredrag om blant annet møtepunktene mellom filosofi, etikk og psykiatri, og om miljøetikk. Han har utgitt 20 bøker, senest The Denial of Nature i 2015. Jeg kjenner han som foreleser i emnet metafysikk på filosofi, og han er kjent både av meg og av andre som en eminent formidler med et sterkt engasjement for menneskers livsbetingelser. Vetlesen kommer til å snakke om Vestens perspektiv. Har vi noe å lære? Takk for invitasjonen til å delta for å kaste lys over veldig store spørsmål. Jeg har jo da en helt annen inngang til dette enn Jens Brårvik, og det er jo derfor vi er her begge to. Og jeg tenkte å nevne et par punkter som kanskje kan virke litt adskilte, men som jeg tenker at også etablerer en form for sammenheng. Jeg har da ikke så veldig mye på samvittigheten i form av tung faglig ballast innen indisk filosofi. Jeg har populærkulturelle referanser og ungdommelige inspirasjonskilder. Tekstene til George Harrison fra 1968 og senere gjorde at jeg leste Bhagavad Gita i altfor tidlig alder, og erklærte hjemme at jeg ville begynne med TM. Og da forklarte jeg mine foreldre at det står for transcendental meditasjon. Og det virket såpass skremmende og mystisk at min far nedla forbud mot dette. Så det ble aldri noe av. Senere så tok jeg et grunnfag i sosialantropologi. Og det er såpass lenge siden at det var store valgmuligheter. Og jeg valgte da India innenfor det grunnfaget. Så jeg har hatt en interesse for India og indisk filosofi og for hinduisme, men den har aldri blitt utviklet opp til noe akademisk nivå. Men jeg har som sagt hatt denne interessen og en viss affinitet til det. Så det var det ene punktet, og det er en litt sånn biografisk og flåsete inngang, men den skal være nevnt. Den andre inngangen er at jeg har blitt sosialisert inn i alt annet enn indisk filosofi, ved å ta dette faget i en helt, selvfølgelig, vestlig nåtidskontekst. Og selv om jeg leste Ness til Exfil, så festnet det seg overhodet ikke noe av det som hadde med den ikke-vestlige tenkningen å gjøre derfra. Og det er jo selvfølgelig da fullt mulig å gå gjennom hele filosofistudiet, slik det er lagt opp ved norske universiteter i våre dager, fra grunnfag til doktorgrad, uten på noe punkt å bli eksponert for indisk tenkning.
Og jeg da også a case in point i så måte. Nå har jeg i de siste årene nettopp innenfor filosofifaget og den forskningen og undervisningen som jeg har der blitt mer oppmerksom på begrensninger og blindflekker ved den vestlige filosofien, vestlige tradisjonen, for å snakke i veldig store bokstaver, slik vi jo inviteres til her. Og det gjelder jo spesielt synet på og forholdet til naturen og til alle de ikke-menneskelige artene og skapningene og livsformene. Og det gjelder jo også de problemstillingene hvor den vestlige filosofien, særlig da opp gjennom de siste tiårene i analytisk tapning, har gått i stå. For eksempel med henblikk på det såkalte mind-body-problemet. Første gang jeg så at det var annonsert det skulle være undervisning, seminar om mind-body-problemet, det var mens jeg studerte i Frankfurt. Og da jeg så at det var med i katalogen over tilbudene neste semester der, så tenkte jeg da veldig ikke filosofisk at det problemet, det har jeg aldri hatt. Så det gidder jeg ikke å gå på. Det er jo en sånn avlegger av den kartesianske dualismen, at the sharpest minds of our generation i analytisk filosofi da driver og stanger med et slikt problem basert på en antagelse om en splittelse. Og da kan man si det at hvis man har skilt ad ting som ikke bør skilles ad, så er det ikke rart man får problemer med å bringe dem sammen igjen. Det er tuben og det er tannpastaen. Ja, så det var bare for å si noe om denne arven av en metafysisk dualisme, da, selvfølgelig særlig knyttet til Descartes, og også det mekanistiske verdensbildet, som er noen av disse grensene og noen av disse blindflekkene som jeg da har vært opptatt av de siste årene, og som jo gjør at jeg vil håpe, vil mene at jeg med en viss nysgjerrighet, åpenhet, da også kan se til hva for eksempel indisk filosofi, Østens tenkning, kan bidra med, der min, vår egen tradisjon står i stampe. Da over til det tredje punktet. Og da har jeg bare samlet opp noen av de stikkordene og momentene som Jens Brårvik nettopp nevnte, sånn at vi kan komme litt i kontakt med hverandres innlegg her. På sett og vis så er jo noe av det som Jens Brårvik sa er sentralt i den indiske filosofien, velkjente spørsmål fra begynnelsen av den vestlige filosofien, kanskje særlig Platon. Altså dette med å stille spørsmålet om hva som skjer med sjelen når legeme dør. Om sjelen er evig, om vi lever flere liv, tanken om reinkarnasjon, og også da tanker som vi kjenner fra hinduismen om at vi har levd liv før, og at det livet vi lever nå, med alt det som skjer oss i denne vår nåværende eksistens, spesielt i form av vanskeligheter og motgang, er determinert av hva slags liv og handlinger som vi da tidligere har opplevd. Så det er jo en måte å tenke om fortidens relevans
for nåtiden, og også da med henblikk på hva slags liv vi skal ha neste gang. Det som jeg kanskje har lyst til å høre mer om etter hvert som vi skal gå over i panel og diskusjon, det er jo om det er en oppvurdering eller nedvurdering av den jordiske eksistens. Det som gamle Harrison snakket om som living in the material world. Og veldig mye handler jo da, så vidt jeg har forstått, og her vil jeg gjerne bli korrigert eller i det minste nyansert og bedre opplyst, veldig mye synes å handle om nettopp denne friheten fra det å være bundet til, det å være prisgitt, det jordiske, det dennesidige, det øynsynlige, endelige, og frigjøre seg da fra dette opp til presumptivt noe høyere, med den type innsikt, den type frihet som det vil gi, og ikke lenger da være bundet i eller distrahert av det jordiske. Så kan man jo selvfølgelig forstå den jordiske eksistensen som materialistisk i en negativ forstand, være opptatt av penger og ære og rikdom, og slik sett forgjengelige størrelser eller overfladiske målsettinger, idealer og verdier. Og da trenger man jo ikke være tilhenger av hinduisme eller noe som helst egentlig for å være kritisk til det. Det finnes nok av ressurser til å kritisere også den type materialisme innenfor den vestlige tradisjonen selv. Men det spørsmålet som jeg hadde lyst til å stille kanskje til fortsettelsen her da, det er hvordan den spesifikke indiske tenkningen skal forstås på dette punktet. Er det en nedvurdering av den materielle eksistensen? Eller er det bare misforstått å tenke at det er det? Eller er det en oppvurdering? Og det trenger jo selvfølgelig ikke være noen motsetning mellom på den ene side å forsøke denne frigjøringen fra det jordiske, og det på en måte å stile mot en type transcendens, mot det oversanselige, mot det som skal komme etter denne jordiske endelige eksistensen på den ene side, og allikevel, så lenge man da er i denne jordiske endelige eksistensen, og så å si gjøre det beste ut av den for en selv og andre mennesker og naturen. Så det trenger ikke være noe sånn enten eller i den orienteringen, men det er i hvert fall et spørsmål om oppvurdering eller nedvurdering, som jeg synes det er viktig å stille. Da har ikke jeg fulgt med på klokka, men jeg tror godt jeg kan gi meg der, for det var de tre punktene jeg hadde tenkt å nevne, og så er det sikkert mer enn nok å snakke om til panelet. Takk så langt. Tusen hjertelig takk. Neste innlegg er ved Katinka Frøystad, som er professor i moderne Sør-Asia-studier og spesialist på India. Hun er antropolog med interessefelt som ligger i skjæringsfeltet mellom religionsantropologi og politisk antropologi. Hun har tilbrakt mye tid i India siden tidlig 90-tallet og har svært god kjennskap til indiske grunnverdier, religiøs praksis og språk etter mange reiseopphold. Frøystad ble meg varmt anbefalt av kolleger til dette arrangementet, og jeg har også hørt henne forelese om yoga og forskning på Universitetsbiblioteket nylig, så jeg kjenner henne også som en inspirerende og innsiktsfull foredragsholder. Hun skal snakke om stereotypier og det vi ikke ser. Hvordan forholder vi oss til tenkning fra fremmede kulturer, og spesielt India? Tusen takk, Karin. Jeg er veldig glad for at min forgjenger her nevnte George Harrison.
Og så jeg også veldig glad for at han før der igjen nevnte orientalismen, fordi det passer rett inn i det jeg egentlig har tenkt å si. Og det det at mange av oss, vi vokste opp i en tid der det var mange positive populærkulturelle forestillinger om India som svirret rundt oss. Det var en tid der meditasjon gjennom TM hadde begynt å komme inn over Norge, så vidt det var. Det var en tid der det var mye meditasjonsromantisering gjennom Beatles i sin tid. Det var, jeg husker selv de Donald-bladene jeg leste, der vi kunne se sånne tjukke maharajar med rubiner og gullpenger og alt mulig. Og øynene holdt på å trille ut av hodet på oss som var 7-8 år og kunne lese det selv den gangen. Det var jo veldig fint. Vi som likte å reise rundt, det var jo obligatorisk å lese Herman Hesse sin Siddhartha, for eksempel. Ikke sant? Mahatma Gandhi var fortsatt en politisk helt, og siden har det gått nedover. Og det er litt sånn interessant å se hva som har skjedd med de bildene som svirrer rundt i landet vårt i dag om India. Ikke nødvendigvis om indre, men i hvert fall om India. Så den her utskjelte orientalismen som mange forskere er forferdelig lei av å snakke om, den har jeg lyst til å løfte litt fram og si at orientalismen hadde også noen positive aspekter som... Ja, de var forvrengende de også, men de gjorde i hvert fall at vi var interessert i å vite hva som skjedde i det landet der, og det det ikke så mange som nå, på tross av at vi snakker om verdens nest største land, og kanskje et av de aller mest interessante, mener jeg. Så hva det som har skjedd siden den gangen? Det ganske mye. Jeg har lyst til å ta en sånn liten stikkprøve på mediedekningen av India. Og der har vi en ganske interessant målestokk, eller i hvert fall noe om å sammenligne oss med. Og det har vi ut fra en glitrende god artikkel som Elisabeth Eide, som nå professor i journalistikk eller mediestudier eller noe sånt nå på Høgskolen i Oslo, skrev på slutten av 90-tallet i en bok som heter Nærbilder av India, som jeg selv var med å redigere og som kom ut i 2000. Der skriver i et av de aller første kapitlene Elisabeth Eide om hvordan India ble dekket den gangen, helt på slutten av 1990-tallet. Hun har gått veldig grundig til verks, og hun forteller da, oppsummerer hvordan India har blitt dekket i Aftenposten, skal vi se hvilke aviser det, Aftenposten, Dagbladet og NTB fra mai til desember 1998. Skikkelig grundig studie dette. Og hun skriver som følger at Aftenposten er den som har mest dekning av de tre, men at selv i Aftenposten så er 2/5 av stoffet viet til atomprøvesprengningene som fant sted noen måneder tidligere, som ble diskutert opp og ned i mente. Hva det India prøver på nå? Hvilken stormaktstatus har de? Og så videre og så videre. Kommer Pakistan til å smelle tilbake? Ja, det var mange grunner til at det ble diskutert. Så det var de 2 første 1/5. De 2 neste 1/5 de var det som journalister kaller for K-stoff. Det vil si krig, krise, katastrofe, konflikt. Og så var det 1/3 igjen, og det var positive oppslag om kultur, som riktig nok ofte hadde en norsk vinkel. Det var Aftenposten. Og som oppsummering av alle de tre mediene, så sier Elisabeth Eide som følger, at til India drar journalister i stor grad for å dekke saker om forsvunne nordmenn, slumelendighet, medgiftsdrap og katastrofer. I langt mindre grad for å studere kulturen i dens vugge og mangfold. Dermed kan de også komme til å vike unna den utfordringen det er å søke seg innover i det indiske intellektuelle livet, mot vitenskapelige nyvinninger, mot livsanskuelser som ligner eller ikke ligner på våre egne. Dette er altså sitat fra Elisabeth Eide, det var derfor jeg måtte sjekke at jeg fikk det med meg helt nøyaktig. Det som også er interessant er at hun bruker en del tid på en reisereportasje fra Himalaya-fjellene som en journalist i Aftenposten var med på slutten av 90-tallet. Og det hun kritiserer sterkest med akkurat den artikkelen er at journalisten nesten bare er opptatt av sin egen skrekk over alle disse hårnålsvingene og den sjåføren som tilsynelatende ikke brød seg om å kjøre forsiktig selv om han skulle gifte seg like etterpå, og så videre og så videre. Og for Elisabeth Eide så er dette her også en type negativ journalistikk som hennes samtid hadde en god del av. Men så når jeg da sitter og leser denne artikkelen 17 år senere, her i forrige uke, så slår det meg veldig sterkt at det, oi,
Men når leste jeg egentlig sist en reisereportasje fra India? Det veldig lenge siden jeg gjorde. Og jeg tror det har skjedd et eller annet siden den gangen. I hvert fall det som har skjedd de siste 5 årene, det at India i stadig sterkere grad har blitt identifisert med kvinneundertrykkelse og voldtekter. Og det har liksom gjort at hele den populærkulturelle forestillingen om hva India og hvordan det å dra dit, det har endret seg drastisk. Det som skjedde var at i desember 2012 så forekom det et voldtektsdrap på en ung kvinne som het Jyoti Singh, som hadde vært frekk nok til å være ute sent om kvelden i vestlige klær, som gjorde at noen som hadde en buss dro henne inn i bussen og gjorde det de ikke burde ha gjort, med den følge at hun led en utrolig brutal død. Det som da skjer at indiske kvinneaktivister begynner å bli mer og mer oppmerksom på at nå ikke voldtekter lenger noen ting som bare skjer med lavkaste, fattige kvinner. Nå det noen ting som skjer med oss. Så de mobiliserte og gikk til stor agitasjon. Det var demonstrasjoner over hele landet. Veldig mye kreativ aktivisme på den tiden. Utrolig morsomt å følge med på. Men det gjorde jo også at alle disse voldtektssakene de fikk enormt stor internasjonal oppmerksomhet også i Norge. Og med det så var en relevant struktur skapt som gjorde at avisene tok inn flere og flere voldtektssaker som de før kanskje ikke ville ha dekket. Så noen år senere så kom da en dokumentarfilm som forsterket dette bildet ytterligere. Nå snakker jeg om filmen som ble laget av en brittisk journalist som heter Leslie Unwin, som heter India's Daughter, eller Indias datter på norsk. Det var en film som demonstrerte med all tydelighet hvor stor støtte disse voldtektsmennene fra 2012 faktisk hadde i den indiske befolkningen. Ja, selvfølgelig, sa de. En kvinne som beveger seg ute på den tiden av døgnet uten mannlig anstand, eller i hvert fall med en mannlig anstand som hun ikke skulle hatt, som bare en kjæreste, men ikke en bror eller ektemann, hun fortjener jammen ikke bedre. Altså, den type utsagn fant man da langt inn i statsapparatet og inn i det juridiske systemet i India. Det å få dette dokumentert på skjermer verden over, det ga India et forferdelig dårlig bilde. De prøvde jo så lenge de kunne å stanse filmen, men det gikk jo ikke. Så dette en diskurs som veldig mange av de som kommer til oss på India-studier og også på Institutt for sosialantropologi ved Universitetet i Bergen, der jeg jobbet før, så får vi da studenter som der nesten alle vil studere noe med kvinner ut fra et perspektiv om hva India ikke får til, eller ut fra et perspektiv om hva de har mislykkes med. Og det gjør et eller annet. Og det vi ser at i tiden som fulgte etter Indias Daughter igjen, så nesten den journalistikken som går for å være positiv, nesten sånn forkledd elendighetsjournalistikk. For eksempel landsbysøstrene som ble oppdratt av sin far til å bli brytere mot alle odds. Ikke sant? Det på en måte underteksten her. Kvinnen som ble vansiret av en forsmådd frier kastet syre i ansiktet hennes, men som nå driver en organisasjon for syreoffere. Ikke sant? En sånn ful føniks-type modell her. Kvinnen som fikk innvilget skilsmisse fordi hennes ektemann ikke overholdt ekteskapsløftet om å bygge toalett. Og så videre, og så videre, og så videre, og så videre. Og det gjør et eller annet. Så det vi ser at det som salige Edward Said i sin tid beskrev som positiv orientalisme, disse positive forvrengningene av verden der ute, de nesten søkk vekk for Indias vedkommende. Hvis de overlever noe sted, så det kanskje nettopp i yoga- og meditasjonsmiljøene, tenker jeg. Og der kan de overleve, kanskje fordi det gjør godt å drive yoga og meditasjon, og man trenger ikke nødvendigvis å ha god kunnskap hverken om India eller om indisk filosofi for å gjøre det. Men det hjelper, og det kan også for mange være en inngang. Så spørsmålet da vel, hvordan skal vi forholde oss til dette merkelige, svære, folkerike, kaotiske, mystiske landet India? Vi har akkurat hørt Karin Melland og Jens Brårvik fortelle om indisk filosofi, som en inngang. Den inngangen handler mye om en skrifttradisjon som
ble til i en fortid som vi ikke kjenner til. Den kan ikke jeg si så mye om, for det ikke mitt fag. Det ikke sånn jeg kan jobbe. Jeg sosialantropolog og jobber i samtiden. Og en av de tingene som jeg synes interessant med å jobbe i samtiden som sosialantropolog, det å reise andre steder for å oppdage ting som gjør oss i stand til å tenke helt annerledes om vår egen virkelighet. Altså, det handler ikke for meg bare om å finne ut om verden der ute, i mitt tilfelle India, men også om å ta det tilbake og denaturalisere, som vi sier, vår egen virkelighet. Og jeg har mange eksempler på det, men jeg tror jeg skal nøye meg med ett. Og det gjelder religiøs praksis og hvordan en del hinduer tenker om religiøse grenser. Her i Norge så har jeg i hvert fall vokst opp i en virkelighet der det ganske strenge regler for hva man kan gjøre og ikke gjøre. Altså man skal være tro mot sin religion. Og det ligger nedfelt som regler, i hvert fall i kristendommen og islam. I kristendommen så hører vi jo allerede i det første bud at du skal ikke ha andre guder enn meg. For muslimenes shahada så er det det finnes ingen gud unntatt Allah, og Mohammed er hans profet. Og det må man forholde seg til hvis ikke man skal risikere Guds bespottelse og utstøtelse. Hinduer tenker ikke sånn. De er mye mer inklusive. For dem er det sånn at Gud er en. Det jeg har hørt utallige ganger opp gjennom mine feltarbeid i India de siste 23 årene, er at, ja, men Katinka sier de, det er jo bare en Gud. Det er bare mennesker som har skapt alle disse religionene. Så om vi går i tempelet, om vi går i kirken, om vi går i gurdwaraen, eller om vi går i moskeen, eller hvor vi går, spiller ingen rolle. Det handler bare om litt ulike bygg og litt ulike måter å respektere den samme guden på. Sånn at veldig mange av de hinduer som jeg kjenner, av den typen som ikke sitter for seg selv og mediterer og driver, har yoga-praksis, de har en veldig inklusiv måte å forholde seg til religion på. Hvert guddommelig vesen har sin spesialitet, og det vil si at avhengig av det problemet man har, eller det ønske man ønsker man vil få oppfylt, så må man gå til den kanten, eller den kanten, eller den kanten. Sant? Og betydningen, tenker jeg, av den type åpenhet er ganske påtagelig, tror jeg, og gjør en ganske sterk kontrast til vårt eget samfunn, der det nærmeste vi kommer er interreligiøs dialog, som egentlig bare går ut på snakk, der ganske få mennesker får delta. Så for meg så er den religiøse dialogen som drives, den er interessant, og det er et godt forsøk, men det kommer ikke i nærheten av det mange hinduer og sikker og flere andre kan bedrive. Hvis jeg har tid, så kan jeg bare ha et eksempel på dette her, fordi det er ikke bare sånn at det er legfolk som driver med dette her, men i noen tilfeller så er det til og med også hindu-prester. Jeg har en informant som er en brahminsk hinduprest, og som i teorien er den som skal forvalte de religiøse tekstene, og det gjør han. Og han er også den som fungerer som mellommann mellom Gud og de som kommer i tempelet, så det gjør han. Men det betyr ikke at det er det eneste han gjør. Innimellom så drar han også til en sufi-muslimsk darga, som han har hatt et forhold til i hvert fall 30 år nå. Og det gjør han for å få spesielle rituelle råd fra en rituell ekspert som sitter der. Og her, når jeg var med han til denne dargaen i fjor, så satt jeg og snakket med en person, og så plutselig så snur jeg meg, og så ser jeg han, presten har sneket seg av gårde så ikke jeg skulle se det. Og vet dere hva han skulle gjøre? Han skulle få sin gullstav, som han pleier å velsigne folk med, så ikke de skal bli angrepet av onde ånder eller få kastet det onde øyet Nazar over seg. Den gullstaven hadde han tatt med til en sufi-muslimsk fakir, så fakiren kunne velsigne den for ham. Og så skulle han ta den med seg tilbake i tempelet og bruke den der. Sånne ting opplever jeg stadig vekk i India. Det er mye mer porøse grenser og en helt annen måte å tenke omkring religiøse grenser på. Jeg har mange flere eksempler, men de kan jeg droppe. Poenget er egentlig bare at... hva er poenget? Jo!
at hvis vi reiser til et sånt land, så må vi noen ganger forsøke å legge fra oss all den her negativiteten som preger dagens mediebilde. Noen ganger så trenger vi en motivasjon til å dra dit. Vi må tenke at det et eller annet der som interessant å vite om. For det trenger vi kanskje litt mer av den her positive orientalismen, George Harrison og alle disse her, som jeg tror at vi har mistet. Så vi trenger den motivasjonen, vi trenger den der gulroten der, og jeg tror det viktig å drive den opp igjen, og derfor så synes jeg det veldig fint og veldig viktig å få et sånt foredrag om, eller en sånn seanse her på Litteraturhuset om indisk filosofi. Det klart at nå som jeg tar til ordet for positiv orientalisme, så jo det selvfølgelig en overdrivelse og kanskje en liten provokasjon. Men jeg tror likevel at uten den så risikerer vi å bare grave oss ned enda mer i vår egen fortreffelighet og ende opp med å bli bare enda mer provinsielle og etnosentriske. Takk. Tusen takk. Da har jeg lyst til å invitere dere i panelet opp hit til lenestolene. Så snakker vi sammen om flere av de spørsmålene som dere har reist i innleggene. Jeg tenkte jeg kunne begynne med å stille et spørsmål som kanskje setter denne debatten litt i perspektiv. Jeg tror du nevnte det, du, Brårvik, om, eller Jens, får jeg si, om hvilken utfordring det å si noe om de karakteristiske trekk ved indisk filosofi på 10-15 minutter. Når vi stiller et sånt spørsmål, så kan man jo også spørre, hva om vi hadde stilt spørsmålet den andre veien? Altså, hva karakteristiske trekk ved europeisk filosofi? Altså, det i det hele tatt et spørsmål det mulig å svare på? Ja, det vel nok så umulig, ja. Som du der antyder. Men det å studere historien, det jo et slags forsøk på å bringe tradisjonen inn i nåtiden for å gjøre vår opplevelse av nåtiden rikere og mer bygd på en slags refleksjon og en slags kunnskap, som jo nå så forferdelig populært ord. Så kunnskap, det etter min mening en vesentlig del av det, det å bringe de store tradisjonene inn i nåtiden og med som forklaringsmodell på hva vi i dag. Og det klart, når vi det vi gjør her, så tar vi jo utgangspunkt i meditasjon og yoga og disse ting som vi alle vet hva og så det et stort rom bak det som givende og utviklende og viktig å utforske. Mm. Og derfor så sier jeg vil tro med deg, at indisk filosofi har sin plass i et globalt pensum. Men det ikke lett, og jeg hører på hører ditt argument at du har lest Arne Næss, men det var ikke nok. Og der ligger noe av problemet, for det jo et hav av meninger og kunnskaper i den indiske tradisjonen, akkurat som det i den europeiske. Ja, for du tok jo også opp dette med om filosofien kulturnøytral. Har du noen tanker om det? Jeg mener, det noe universelt ved filosofien som likt uansett hvilket kontinent man på? Altså, filosofien universell på en måte? Ja, Jens sa at den kulturnøytral, punktum. Mm. Ja, det jo
Et punktum har alltid et spørsmålstegn etter seg. Altså, det jo en del spørsmål som man vil kunne finne igjen, som stilles i alle mulige tradisjoner, kulturer, epoker, kosmologier. Ikke sant? Hvem er jeg? Hva er meningen med det hele? Fellesskap, sammenheng, forholdet mellom ulike skapninger, det dennesidige og eventuelt det hinsidige, identitet. Ja. Så det er en del sånne spørsmål som vi vil si er eksistensielle spørsmål som mennesket nok har stilt seg til alle tider, og som det er fristende da å kalle universelle. Men svarene er jo da kulturbetinget og er da etter hvert veldig distinkte for den kulturen, den tradisjonen, den epoken, og så videre og så videre. Ulike svar. Og så vil jo selvfølgelig være kryssninger da, ikke sant? Jeg nevnte da Platon og sånn, og så kan man se på likheter og forskjeller. Altså om det som virker likt egentlig da bare er overfladisk og misforstått, eller om det er helt grunnleggende likt. Og så kan man, som også er vanlig nå, ikke sant, se på overlapping. Ikke sant? At det er møtepunkter, men så er det også dype forskjeller. Men det viktigste med henblikk på interkulturell forståelse, med henblikk på forsoning og så videre, det er å se på fellestrekk og møtepunkter. Og det var jo også viktig i forbindelse med menneskerettighetskonvensjonen i 1948, ikke sant, som brukte alle de ulike tradisjonene for alt de har vært for å finne de møtepunktene som kunne muliggjøre at det ble en type enighet om menneskets verdighet og en form for ukrenkelighet og så videre, som man da ville si var forestillinger som hadde en type begrunnelse her og en litt annen begrunnelse der, men hvor man likevel kunne enes om hva som var det sentrale. Ja, det som jeg ikke fikk sagt så veldig mye om, merket jeg etter at jeg hadde gått ned, det er jo at jeg er kanskje ikke så veldig opptatt av dette med hvem er jeg, og hvordan skal jeg frigjøre meg fra denne jammerdalen. Det som jeg bare hintet til, da, alt for innforstått, det er jo at jeg tenker grensen eller blindflekken som jeg hadde støtt på da, mer og mer påtakelig som en som praktiserer og egentlig ikke kan noe annet på godt og vondt enn den vestlige filosofitradisjonen. Det gjelder ikke identitetens problem eller selvets problem eller frihetens problem i og for seg. Det gjelder forholdet til naturen. Det gjelder natursynet. Det gjelder rett og slett veldig sånne akutte, kall det politiske problemer og kriser i våre dager. Da. Og det er da jeg er interessert i å lære noe om for eksempel indisk filosofi, da har noe å bidra med der, som gjør at vi kan sette det bedre på grep og gjerne også da for min del sagt veldig sånn vestlig igjen da, ikke sant? Sprenge antroposentrismen, altså komme over fra denne forestillingen om at mennesket er i sentrum, mennesket er unikt med hensyn til verdi, iboende verdi, egenverdi, mens alt annet er midler for våre formål. Altså en veldig enkel måte å fremstille antroposentrismen på, men hvis det er ressurser da, i en annen type tenkning, indisk eller hva det måtte være, til å vise begrensningene ved det, så ville det absolutt interessere meg. Ja, fordi i indisk filosofi så er det jo flere, selv om det er flere retninger, så er det jo felles for mange av dem er jo denne tanken om at den samme bevisstheten er i alle levende vesener, ja. Altså mennesker som dyr. Ja.
og noen retninger eller ikke sant, non-dualismen, hvor man tenker seg at hele universet eller hele virkeligheten er et uttrykk for den samme bevissthet. Og når man ser på den indiske filosofien, hvor sentralt et begrep som ahimsa eller ikke-vold står, tenker, da trekker du en linje mellom den filosofiske på en måte, grunntanken der og konsekvensen for etikken, eller hvordan man ser på miljøet. Ja. Ja. Men jeg kunne gjerne høre mer om ikke sant, den grunntanken. Mm. Ja. Ja, nei... Jeg har mange ting å si til deg der, og vi kan begynne med det siste, for det er klart at dette at dyr og mennesker og alle levende vesener, som er et vanlig uttrykk i buddhismen og i hinduismen, at man har en helt annen respekt for dyrverden enn vi har. Og det er klart at det er en prinsipiell respekt, og det gir dyrene en slags dignity, ikke sant? Ja. Dignitas, verdighet. Ja. Og det er ikke bare menneskeverd, det er livsverdet som der finnes i alle levende vesener. Mm. Og det stikker jo dypt i både hinduismen og buddhismen også. Og det er interessant, og det er klart at det er noe som er løftet frem med disse tradisjonene, mye mer enn i den vestlige tradisjonen. Men jeg vil knytte det spørsmålet videre til dette hvorvidt filosofien er en slags systematisk virksomhet som transcenderer kulturer eller ikke. Og jeg synes det er interessant, for matematikken, den transcenderer i hvert fall kulturer. Den er uttrykt i litt forskjellig notasjon, men i bunn og grunn så handler det om de samme kvantiteter og forhold i hele verden. Og det er klart, jeg mener også at ditt eksempel der om Dignitas er et eksempel på hvordan du nettopp bedriver den universale refleksjon rundt et særlig problem. Og man, etter min mening bør man skille mellom filosofihistorien og filosofiens tradisjoner og den filosofiske virksomhet. Og hvis vi da snakker om menneskeverd, dyrverd, livsverd, så er det klart at vi vil begge ha godt av å komme med våre argumenter fra hvilke tradisjoner det enn måtte være. Og det vi da gjør, det er nettopp å gjøre den filosofiske diskursen global og universell. Så det mener jeg at du må produsere, men du selv gjør akkurat dette. Katinka har et ditt innspill. Ja, nei, bare til dette med å overkomme antrosentrismen, som vi er så preget av her, så er det i hvert fall to måter den ofte slår inn i på mine feltarbeid. Det er ikke nødvendigvis filosofi, men det er jo for så vidt filosofi det også, i betydningen praktisk filosofi. Det ene er denne tanken om at ens atma, ens sjelelignende jeg, forflytter seg mellom ulike typer vesener. Og mange indre sier jo at man begynner sine inkarnasjoner som enselede dyr og amøber og så videre, og så avanserer oppover. Etter hvert som man blir mer klok og moden, inntil man til slutt når menneskestadiene, der man til slutt lever sine første liv. Og de siste livene er selvfølgelig i India, siden India er det beste stedet i verden der man kan fødes. Så det er den ene måten det kommer inn på. Så det er en mye mer sånn syklisk måte. Og selvfølgelig, helt til slutt, så skal man jo da transcendere sin egen materialitet, ikke sant? Og gå i ett med alt det. Så den møter jeg en god del. Det andre jeg møter er denne ideen om flyt. Denne ideen om at all prosperity, all, ikke nødvendigvis velstand og rikdom, men det som gir mennesker liv og som kommer fra det guddommelige, enten det er fra Lakshmi eller Kobera eller hvilken guddom det nå er, og drysser nedover menneskene, skal ikke akkumuleres som hos oss, men man skal sørge for at det flyter, man skal gi til andre mennesker, som jo er en veldig sånn sosialitetsbyggende ting, og til dyr,
Ikke sant? Man gir fem chapatier til hver av de fattige, og så gir man til kuen, og så gir man til hunden, og så gir man til kråken, og så gir man sånn, ved veldig mange ritualer. Så den her, og det å være en del av en sånn stor flytsyklus som inkluderer både dyrerike og det guddommelige, det noe som verdsettes enormt høyt blant den type folk som jeg jobber blant, og som jeg synes veldig interessant. Jeg vet ikke om den finnes i noen filosofisk tekst, men den i hvert fall en veldig sterk del av mine informanters måte å tenke hinduisme i praksis på. Stemmer det? Jeg har et spørsmål der skal motivere det spørsmålet. Altså, nå hører jeg det at du sier det, Karin, at det samme bevisstheten i alt levende. Og det kan man si det et brudd med i hvert fall en form for antroposentrisme. Og man kan si at det rimer med det vi kaller panpsykisme. At alt fysisk også har noe bevissthetsmessig eller mentalt. Og det gjelder liksom gjennom alle eksistensformer. Ja. Og så hører jeg da at Jens sier at i denne indiske tenkningen så er det en verdighet hos alle dyr, ikke bare hos mennesker, altså dignitas gjennom det hele. Og så hører jeg da du, Katinka, sier at det denne tanken om at ens atma forflytter seg mellom ulike inkarnasjoner. Og da har jeg to bemerkninger som da skal munne ut i det annonserte spørsmålet. Altså da jeg tok dette grunnfaget med valgfritt område, såkalt fordypning på grunnfag, India, så leste jeg Homo Hierarchicus av Louis Daumont. Selvfølgelig gjorde jeg det. Og da ble jeg jo veldig slått av, hva skal vi si, altså hvordan religionen forklarte, rettferdiggjorde en veldig hierarkisk inndeling med veldig store ulikheter mellom mennesker på en måte, og her det kanskje orientalismen som kommer inn da i blikket, ikke sant? På en måte som jeg, ikke sant, som vestlig ble slått av, munner ut i en form for skjebnetro, aksept, og dermed i politisk henseende avmakt overfor at man nå var født inn med denne eksistensen, og for eksempel da i denne lavkasten. At det ble forklart ved gjerninger i tidligere liv, og sånn sett så var jo dette i det nåtidige da utenfor ens kontroll. Men man kunne håpe på at det ville bli en bedre, høyere eksistensform i det neste liv. Og det selvfølgelig veldig mye å si om det i termer av makt og avmakt, og om virkelig religionen legger opp til denne type rettferdiggjørelse av store ulikheter i samfunnet og så videre. Det er en forelesning med en gang. Men det som gjør at jeg har et spørsmål her, da, det er jo hvordan det rimer med disse tankene om verdighet hos alle. Bevissthet i alt på den ene side, og alt dette som da har å gjøre med høyrestående og laverestående, og dermed en type rangering i så måte. Altså det synes for meg abstrakt formulert da å være en type tanker eller forestillinger som står i et spenningsforhold til hverandre. Så kan man si at det gjelder på sine ulike respektive områder, og dermed så er det ikke noe slags selvmotsigelse mellom dem, for de uttaler seg og, ikke sant, har ulike ekstensjon, men det jeg ikke så sikker på om det så enkelt. Så for meg da, jeg bare spiser det, ikke sant, men det jo noe i det, så er det spenningsfylt. Ja. Hva tenker du om det, Jens? Hva er det vi pleier å si til hverandre? Har du ikke lest min artikkel om dette?
Folk har jo aldri lest din artikkel. Human dignity, universal dignity in a class society. Det heter den. Og den handler akkurat om det paradokset der. Men det klart at det veldig tydelig når man sitter og leser Dumont, og dette det forferdelige klassesamfunnet som du beskriver, som fremdeles i full fart. Men det da en type paradoks at metafysikken er universell, og i bunn og grunn har alle den samme dignitas. Men det forklarer motoren i det da. En av dem i hvert fall. Ja, det det sosiale liv. Ja, men sånn det jo overalt i verden. I en viss forstand. Men India kanskje et forskrekkelig eksempel. Og Norge et godt eksempel på sosial likhet og universell dignitas. Men det klart at det et stort problem. Men teologen og metafysikerne har sine modeller. Men det klart det karma. Du har gjort ditt og datt, og derfor så du som du men neste liv blir bedre hvis du gjør din plikt og lever innenfor den kasten. Så det et veldig... jeg, i bunn grunn, etter mange års studium av dette land, så vil jeg si det at orientalismebegrepet interessant, fordi at det positive og det negative jo blandet, men det også veldig viktig å studere historien og de ideologiene som der på sine egne premisser, akkurat som vi gjør i europeisk tradisjon. Men det klart at i Upanishadene, som jo grunnlaget for den indiske filosofi og premissleverandør for den indiske filosofi, akkurat som Platon og Aristoteles i Vesten, eller før Sokratikeren om man vil, så heter det Yasto sarvani bhutani atmani evano pasyati sarva bhute shuchatmanam tato navidugupsate. Ikke sant? Ja, ond. Men det vil du gi oversettelsen til den også? Ja. Og det et veldig interessant tekst i Upanishadene som sier det at den som ser seg selv i alle, og ser alle i seg selv, han kan ikke hate noen. Og det jo et veldig høyverdig prinsipp. Og det alltid undret meg hvorfor indiske kommentatorer ikke utviklet den universelle etikk som ligger i det som en konsekvens av denne panpsykisme eller panspiritisme. Kanskje man kunne det. Hva heter det? Panpsykisme. Men det der kan man si for å snakke om mangfoldet i indisk filosofi. Jo utviklet i Mahayana-buddhismen. Fordi der heter det jo det at alle levende vesener har barmhjertighet med de laveste. Der kommer det veldig sterkt inn dette barmhjertighetsprinsippet. Og Mahayana-buddhismen fra det første og det annet århundre, den har utviklet på mange måter et egalitært menneskesyn, også i det sosiale. Så i buddhismen så tok man det som konsekvensen av dette diktum på et slags vis. Og jeg sier dette for at indisk filosofi jo så mye, og de krangler jo så bustafyker oppe igjen, akkurat som andre filosofer. Og det jo godt for den intellektuelle diskurs, så lenge de ikke dreper hverandre. Og det gjør de faktisk ikke i India, selv om de veldig sinna på hverandre, filosofene. Men vi snakker, bare et innspill til det, vi snakker om filosofihistorie, ikke sant? Vi trekker ofte frem de gamle tekstene, men det en levende filosofisk tradisjon i India? Eller snakker vi filosofihistorie? Ja, det vet du da selv, Karin. Men man kan si at jeg har jo studert buddhismen veldig mye. Og jeg ser at buddhismen har jo hatt en kontinuerlig filosofisk debatt om akkurat disse problemene. Og andre ting. Og hinduismen også har det. En debatt. Hva menneske? Hva Gud? Hva vi alle like? Når vi alle like? Det klart det. Og Bhagavad Gita egentlig legger jo grunnen for det der at nåden, Guds nåde,
Det det som løfter menneskene. Det ikke denne selv navlebeskuende meditasjonspraksis, som det jo også mye snakk om, da. Spenningen mellom asketen og den som lever i samfunnet. Og det jo en evig problem, også i den europeiske tradisjon, hvorvidt man skal trekke seg tilbake i isolasjon, eller om man skal delta der ute. Og det til det fulle til stede. Trekke seg tilbake i meditasjonen, jeg, den forskrekkelige verden, jeg vil ikke mer. I spenning med den som, ikke sant? Det jo en spenning som også like sterk i dag, og denne, det å reflektere over det i dag, ja, så det fint å lese disse tradisjoner. Det hørtes ut som, eller så ut som du hadde et innspill, Katinka. Ja, jeg hadde det egentlig til Arne Johan her, fordi det høres ut som han forsøker å lete etter konsistens. Og det jeg ikke sikker på om man nødvendigvis finner. Man finner det kanskje innenfor de enkelte tradisjoner, men ikke nødvendigvis innenfor tradisjonen og levd liv. Og heller ikke mellom ulike former for, eller ulike livsdimensjoner nødvendigvis. India fullt av paradoxer, men det bare paradoxer fra en synsvinkel der vi forventer det motsatte på et vis. Så, sånn at det India som jeg kjenner et India som alltid biter seg selv i halen, som alltid inneholder sin egen motsetning, nesten uansett hva du studerer. Og det gjelder også dette med forholdet mellom egalitet og hierarki, mellom tanken at alle selv like mye verdt og like mye verdt å tenke over, og tanken om at faktisk så man hierarkiske. En av de tingene som jeg gjorde for en 10 års tid siden var å studere indiske new age-ifiserte religiøse bevegelser der en mer sånn vestlig yoga-meditasjonsform nettopp hadde begynt å skylle innover India. Og der hørte jeg veldig mye prat om at de følte så veldig dypt fellesskap med hverandre og en sånn veldig fin, nesten guddommelig følelse mens de sitter i det rommet og med hverandre. Men det som forundret meg var at like etterpå så spaserer de ut i gaten og egentlig ikke nødvendig, de har ikke forandret seg i det de går ut, og de kan være akkurat like nedlatende i atferden mot sine rikshosjåfører eller han som selger kokosnøtter på gaten eller hva det nå måtte være, og det har forbauset meg altså, men sånn det. Ja. Det ser ut som du har innspill, du har gjort notater. Ja, jeg tenkte på karma, om det skal forstås slik at ved referanse til karma så vil den enkelte se sin nåværende posisjon i samfunnet også når den da lavere stående og uten makt som selvforskyldt og i den grad som berettiget, som fortjent i lys av denne fortiden som man da nå ikke kan gjøre noe med. Og hvis det slik, så jo det noe som opplagt kan brukes, misbrukes for alt det verdt i politisk henseende. Så det er litt tilbake til det jeg var inne på. Og så en litt annen ting, altså når du sier, Jens, at metafysikken i den indiske filosofien universell, så vel kanskje mer det kommer an på om den egalitær, men du brukte det ordet litt senere da. Altså ut fra det spørsmålet jeg stilte med høyrestående og laverestående og så videre, så spørsmålet jo virkelig om den egalitær da, om det samme grad av verdighet til alt. Ja, så det var de to tingene. Bare for kanskje å bringe det litt videre, jeg har også vært interessert i å kanskje her å høre mer om synet på smerte. Og det kanskje noe vi mest forbinder med buddhisme, da. Altså, om smerte noe som må oppheves, overvinnes, og hvor viktig det? Nå kan man jo si at på ett nivå så virker det nettopp universelt, ahistorisk, kulturnøytralt, og så videre, at
vi mennesker, når vi opplever smerte og lidelse i våre liv, så vil vi kvitte oss med det og komme videre, og vi vil slippe. Men det har jo også noe å gjøre med håndteringen av smerte. Om det å være i smerte er forbundet med tap av verdighet. Hva den enkelte har av ansvar for å leve med sin egen smerte. Altså om det er så opplagt at smertens, lidelsens realitet i verden utelukkende er negativ, da, og utelukkende er et sånt anliggende for den enkelte. Og det munner ut i det fjerde punktet, da. Altså muligheten for solidaritet. Sånn som du nevnte, ikke sant, at så kommer de ut igjen og med rikshåen og så videre, og da er det kanskje ikke den respekten for alle og alles verdighet som man skulle forvente ut fra det som er sagt om religionen og et mer sånn universalistisk eller egalitært budskap der. Så jeg vet ikke om det bare er en sånn yrkesskade som filosof at jeg etterspør konsistens, men det er spenning og det er mangslungent og alt mulig sånt noe, men det er jo også å prøve å liksom identifisere noe mer sånn grunnleggende da, typen tilrettelegging for solidaritet mellom de som er øverst og de som er nederst, mellom høy og lav, mellom mennesker og ikke mennesker. Hva har den indiske filosofien å bidra med i så måte, med tanke på en sånn type solidaritet som går da litt på kryss og tvers, og også sånn sett anerkjenner forskjell. Det er også noe som er veldig viktig, også når vi vil gjerne tenke egalitært og så videre, men det trengs også en plass for en genuin anerkjennelse av forskjell og forskjellighet. Ja, men det ble mye på en gang. Det var mange spørsmål. Har du noen innspill? Jeg kan prøve å begynne å nøste på dine mange spørsmål. Jeg skjønner vi har meget å snakke om. Ja. Men det med konsistens er selvfølgelig viktig. Og det er klart at indisk filosofi, som all vestlig filosofisk praksis, har en fullstendig krav til konsistens i sine argumenter, og har sin særlige logikk med syllogismer. Nå har jo det mange forvandlinger, men det er klart diskusjon og konsistens, det er jo selvfølgelig grunnlaget for den filosofiske virksomhet. Men når det er sagt, når Gud melder seg på siden, så er det liksom ikke så farlig med konsistensen. Da er det mer troen som er viktig. Og det er jo også et vestlig fenomen. Da faller jo konsistensen for troen. Credo cuius absurdum, som vi har hørt, va? Og det samme finner man jo i India. Og det er klart at det er jo et potent politisk våpen for å holde samfunnshierarkiet stabilt. Ja. Og man kan jo spekulere da hvorfor de fleste land, de har jo sine fiender i andre land og slåss mot dem. Men det synes som India, de har gjort de lavere klasser til fiender. Så de har sine fiender rett ved siden av, og har skapt en slags, det er også en slags horrorvisjon, om du vil, men det har i hvert fall vært et stabilt system. Og jeg mener ikke å argumentere for det, misforstå meg ikke. Men det er klart. Igjen, det at det er mange filosofier rundt dette. Men flere av disse retningene, det er sånn, hvis du har gjort det du har gjort, så må du sone det. Ja. Det er ingen nåde. Nei. Og det er jo litt et eksempel fra Indokina, som nesten er India. Den personen som var sjef for de fleste henrettelsene i Kambodsja, han ble kristen, fordi der er det nåde. Ja. Og i buddhismen, i hvert fall den eldste buddhismen, så er det ingen nåde for det du har gjort. Da må du brenne i helvete, da. Og det er ofte en ting at folk her i Vesten, de liker gjerne buddhismen, fordi den er en rasjonell religion som ikke har helvete.
Men du verden, for noen helvetes beskrivelser de har i buddhismen. Og det også en interessant ting. Men det jeg vil si der, altså, tilbake til tema med meditasjon og yoga og friheten. For nettopp dette, denne karma-visjonen, denne horror-visjonen av karma, at man reinkarneres igjen og igjen og igjen, for man har de samme handlingsmønstre i det uendelige, så er det jo nettopp meditasjonen som gjør at du husker dine tidligere liv. Og du husker også det du er, og da kan du gjennom meditasjonen brenne opp dine negative kvaliteter. Stemmer. Katinka? Ja, nei, bare kort til spørsmålet om hvilke kilder indre kan hente sin solidaritetskamp fra. Og hvis vi da går til Indias historie de siste 100 årene, så er det jo ikke til indisk filosofi de har gått primært, det er til marxismen. Og det er selvfølgelig til andre religioner som de har kunnet konvertere til for derigjennom å komme seg ut av ikke sant, det som en del mener er en slags legitimering av kastevesenet og den slags, og da folk har da søkt seg til buddhisme som Ambedkar gjorde, til kristendommen og også til islam. Men vi som da følger med i nyhetsbildet i India i dag og som henger rundt på indiske blogger og diskusjoner på sosiale medier og sånt, nå ser nå en tendens som er ganske ny, og det er at indere som de begynner i større grad å få øynene opp for hverandres tradisjoner. Altså det begynner nå å komme et ganske stort skikt med skriveføre lavkaster som har fått seg utdannelse og som skriver om sine egne liv og som skriver om ikke bare undertrykkelse, som skriver om sine egne guddommer. Ikke sant? På en måte som høykastehinduer tidligere kunne, fortsatt faktisk noen ganger, kan betraktes som blasfemisk, fordi det stiller sånne hierarkier mellom guddommer helt opp ned. Men så begynner de etter hvert å skjønne at vi er jo bare en tradisjon blant mange, selv om vi alltid har trodd at det var vi som satt på sannheten. Og derigjennom så skjer det et eller annet som jeg tror er veldig spennende, og det er et sånt øyeblikk som India virkelig er inne i nå, på grunn av en stor gruppe med nyutdannede lavkaster som virkelig er i farta, og den her muligheten som folk har til å diskutere med hverandre og skrive overalt, og det gjør de. Det er veldig interessant å følge med på, men igjen, kilden er ikke nødvendigvis indisk filosofi, det foregår utenfor. Jeg må kommentere at det er flere tema jeg har lyst til, eller gjerne skulle ha snakket om. Et av dem er forholdet nettopp mellom religion og filosofi. Det har vi kommet inn på flere ganger i dag, og det er så stort at jeg vet ikke om jeg tør å starte på det. Men noe som jeg vet at mange er interessert i når det gjelder nettopp meditasjon og yoga, det er jo forholdet mellom teori og praksis i indisk filosofi. Så jeg tenkte om vi kort kunne komme inn på det, for det... Altså, i indisk filosofi så ligger det en klar forventning om utførelse av teorien i praksis, enten det er yoga, meditasjon, ritualer, mindfulness eller etiske prinsipper, så er det meningen at det skal implementeres i livet. Og jeg tenker, hvis man ser på filosofien som relevant for ulike på en måte områder. Altså, en ting er det akademiske faget, en annen ting er samfunnspåvirkningen, som vi har snakket om, kastesystemet for eksempel, og det siste, og som jeg tenker er sikkert grunnen til at mange er her i dag, det er det personlige, ikke sant? Og filosofien vil jo ha en annen personlig betydning for mennesker når den forventes å bli praktisert, erfart, utøvd. Hva tenker dere om det, om filosofi som teori i praksis? Vil du begynne? Skal jeg begynne? Altså, i India i dag er det å kunne gjøre dette, det å ville gjøre dette, det er et elitefenomen. Det er så smalt. Det begynner å bli flere og flere etter hvert, og det sildrer fra overklassen og ned. Men det, er, altså, det å drive meditativ praksis, det, altså, da jeg begynte å jobbe med India i
på 90-tallet så fikk alle sa til meg, jeg møtte ingen indre som gjorde det, det var bare utlendinger omtrent, bortsett fra på veldig esoteriske steder, da måtte du vite hvor du skulle dra, da kunne du finne dem. Så det er ikke en hverdagsting, og jeg tror for folk flest så er det ganske lavt prioritert. Det er mye viktigere å passe på at gudene får sitt, sånn at de ikke skaper ødeleggelse, altså. For men de aller fleste. Men det er jo på en måte også en praktisk utførelse, da. Dette å gjøre ritualer, i den grad man kan kalle det en del av filosofien. Mm. Har du noen tanker om det, eller... Ja, for så vidt dere andre. Ja, altså det er jo et veldig stort spørsmål det der, og man kan si at filosofi, det blir jo ofte en slags diskusjonsklubber da, og det finnes klasser i alle samfunn som bedriver den slags prestelig eller akademisk virksomhet, hvor samtalen og analysen er veldig viktig. Og vi er jo del av den klassen da, kan du si, her. Og man lager teorier, man holder på, og så blir det jo i noen grad implementert, og så er det noen filosofier da som vinner frem og blir allemannseie, og så blir det små antologier om hovedprinsippene i disse filosofiene, og så, ja, så praktiseres de i noen grad. Og jeg hører hva du sier, Katinka, og det er ganske lenge siden jeg var i India nå, og det at denne eliten da, som driver indisk filosofi, at det er liksom båndet, navlestreng, der er kanskje i noen grad kuttet. Men hvis man ser på de buddhistiske samfunnene rundt India, hvor buddhismen lever fremdeles, som jo også er en veldig, jeg mener, buddhismen er jo også indisk filosofi, hvis vi kan snakke om, og det er jo en indisk filosofi som har jo preget Øst-Asias tenkning, Sør-Asias og Øst-Asias tenkning i over 2000 år. Og det er klart at den filosofien har hatt en enorm nedslag i både språk, væremåte på alle mulige, selv om det er nok så få som forvalter den, så har den et veldig nedslag. Og det er jo et interessant spørsmål i sånn sosialantropologisk sammenheng. Hva er egentlig elitens diskurser verd når det i et større felt? Men da vil jeg si det at i Thailand for eksempel, så blir jo alle menn munker, og det er fordi de skal sitte der og meditere. Og i Tibet så vil jo alle være munker hvis ikke kineserne kommer og slår dem i huet. Og det er klart at disse meditasjonspraksisene i Østen, de er enormt sterke gjennom tradisjonen i de buddhistiske landene. Men så er det også selvfølgelig folk innenfor der som er rene pratklubber, og som bedriver sine elitistiske virksomheter. Men når det gjelder diffusjonen av lærde filosofier, så er det klart at det kan man følge gjennom historien, hvordan det sakte synker ned i de ikke-elitistiske miljøer, vil jeg mene. Og det gjelder meditasjon fremfor alt, for det er allemannseie i buddhistiske land. Jeg ser at vi må begynne å tenke på spørsmål fra salen, hvis du ikke har et kort innspill på det, Arne Johan. Nei, vi åpner opp for salen. Vi åpner for salen. Det var en stor skuffelse at du ikke ville komme til det. Er det noen som har spørsmål, så kommer Lene med mikrofonen til dere. Jeg ser det er noen som trenger å gå, men jeg ser ingen hender. Jo, der var en hånd. Midt på tredje rad, tror jeg det er. Tre ord, begreper. Nåde, frigjøring og ekosentrisme. Vetlesen nevnte at han ikke var så opptatt av frigjøringsbegrepet. Men du er opptatt av kanskje å tilstrebe en ekosentrisk, et ekosentrisk verdiståsted. Er ikke dette tre begreper som er referert til ulike, hva skal vi si, i ulike sammenhenger, men som egentlig
gjensidig avhengig av hverandre, og for så vidt betyr stort sett det samme. Etnosentrisme eller egocentrisme? Ekocentrisme. Eko, øko. Var det et spørsmål til Arne Johan Vetlesen? Til begge dere. Til, ja. La oss høre om dere har... Så spørsmålet er om nåde, frigjøring og økosentrisme. Økosentrisme, ja. Økosentrisme egentlig er sider av samme sak, eller... Ja, for så vidt. Altså, ja. Altså... I bunn og grunn så har indiske filosofier et veldig negativt syn på naturen. Der kom det. Ja, det er noen skremmende greier, ja. Som man helst burde bli kvitt fortest mulig. Og det er nok en skuffelse for mange. Jeg beklager, men dette er kun filosofien, kan jeg tenke. Det tok en time og 40 minutter, altså. Ja. Men det er klart at denne antropocentrisme snakker vi om her, og denne antropocentrisme, dens sluser er jo brutt, og det er jo beundringsverdig ved den indiske filosofien som vi har vært inne på. Det at, og det er jo noe som er i ferd med å komme inn i moderne tid. Dette at vi ser på dyr annerledes enn vi gjorde for 100 år siden, eller hundene har jo alltid vært våre venner, men de blir mer og mer intelligente for hver måned som går. Og det er klart det blir... Ja, kanskje gjør det, hvem vet. Men dette, det er jo noe i vår tid også, at vi har mer barmhjertighet med dyrene, kanskje. Men vi er lengre fra dem, da. Så det er mange interessante... Men det at man i India har hatt denne biocentrisme, snarere enn antropocentrisme, livscentrisme, at livet, ikke sant, er alltid... Livet er det viktige. Enten det er i dyr, eller maur, eller marker. Når de skulle bygge Holiday Inn i Lhasa, da gikk det så sent, og de amerikanske kapitalistene var bekymret for sine investeringer, for tibetanerne måtte flytte hver eneste lille mark når de skulle grave der med sine spader. Og det er jo flott, da. Men nåden er jo et veldig viktig spørsmål, og jeg vet ikke om dette er tre sider av samme sak. Nå har jeg snart kommentert alle tre spørsmålene, men nåden er jo viktig i Bhagavad Gita, og den kommer som noe nytt. Og Bhagavad Gita er kritisk til denne meditasjonspraksis og kritisk til denne, ja, jeg vil si intellektualiserende filosofiske religion, og sier, du Arjuna, gå ut og slåss, du er likevel død, sier de. Det er jo litt fryktelig da. Men det Krishna sier, og Gud sier, at hvis du gjør det du er bestemt for, hvis du gjør det som er din plikt, så vil jeg ha nåde med deg, og du blir løftet opp i mitt vesen. Så det er en slags, det er jo rundt Kristi fødsel, og der er det jo både snakk om inkarnasjoner og nåde, så det stemmer jo godt hvis vi sammenligner med vår egen tradisjon. Men jeg vet ikke om det var svaret på spørsmålet da. Ja, det var det. Nei, det er så store begreper. Jeg kan ikke håndtere det med om nåde, frigjøring og økosentrisme kan sies å være sider av samme sak, og hva det skulle innebære. Det blir for svært og vagt for meg. Mm. Jeg så et spørsmål til her. Vente på... Ja,
På, ja. Mitt navn Dag Hol. Jeg har vært i India i hvert fall 24 ganger og vært der veldig mye siste 20 år eller noe sånt. Og meditert akkumentasjon i nesten 50 år og samtidig med yoga. I Bhagavad Gita, som jeg hadde også lyst til å kommentere på, så sier jo da Krishna til Arjuna at han må kjempe, det hans plikt, som du sier. Men i det begrepet som ikke så kjent, for altså karma-begrepet mye mer kjent i Vesten, men hvor ligger veldig vekt på handlingen, ikke sant? Og det veldig viktig i den indiske filosofien også. Men også i meditasjon, for at når man sier meditasjon og yoga i dag, så det også veldig mange forskjellige ting. Man kan ikke bare si meditasjon, jeg mediterer, og så har man på en måte sagt alt om det. Det veldig mange forskjellige tradisjoner og kulturer om meditasjon, også i India, hvor de hovedtrekkene er at hvor man konsentrerer seg på en lyd, og de som ikke konsentrerer seg, som mer sånn ledighetsprinsipp. Og det en veldig viktig forskjell, fordi at det veldig mye av den konsentrasjonsmeditasjonen, den kanskje mer basert på en slags nådetenkning, hvor at det bare om å gjøre å gjenta den lyden så ofte man kan i de riktige seremonielle situasjoner, mens det der med å være til stede i en mer ledighetstenkning, der må man være mer til stede i sitt liv. Og det tror jeg også er noe av det som ligger i Krishnas utsagn med Arjuna, at det er noe med den tilstedeværelsen som på en måte buddhistene i prinsippet har vært flinkere til å plukke opp, hvor nærheten til øyeblikket er det som er viktig, at der ligger ansvaret for ditt eget liv, slik at det er ikke slik at du kan vente at andre skal på en måte gjøre din frelse. Du må selv være til stede i øyeblikket og ta ansvaret, uansett hva det er, uansett om det er lyden eller du mediterer på, om det er yogastillingen, som du da må gjøre på riktig måte, eller om det er livet som sådan. Og da kommer også det perspektivet med altså compassion, hva heter det på norsk? Ikke sant? Som buddhisten er veldig flink til å plukke opp, særlig tibetanerne, men også da tilstedeværelsen i ditt eget liv, ansvar i ditt eget liv, og det er jo veldig viktig også i indisk tenkning. Men som det også har vært sagt her, at sier man en ting om India, så kan man akkurat si det motsatt i neste setning, fordi det er så forskjellige tradisjoner. Tusen takk. Jeg tror det var mer en kommentar enn et spørsmål. Et aller siste spørsmål. Nå nærmer vi oss overtid, men ja. Jeg vil bare si en kort ting til den herren der, og det er at det tilstedeværelse, som du sier, er en flott oversettelse til norsk av mindfulness. Mm. Er det ikke? Kort siste kommentar, ja. Eller spørsmål. Det kan være kort. Vekker det, ja. Det var vel Brodrik som snakket om at de heller tyr til marxismen enn til sin religion og filosofi for frigjøring i India, eller hvis jeg forstod det riktig. Og i så fall, hvorfor er det slik, og må det være slik? Da vi studerte på hver vår kant i Bergen, Brorvik, marxismen og hinduismen levde fredelig, hadde han da sagt, side om side, men det ble vel ingen vinner. Men er det slik i India fortsatt at de heller tyr til radikal politikk enn til sin egen filosofi og religion for å kalle frigjøre seg, for de har langt igjen? Det er vel Katinka som svarer på dette, men jeg vil si det at jeg tror at marxismen og den sosiale virkelighet som marxismen beskriver er en veldig godt, er en slags utfylling av det som indisk filosofi har holdt på med. Men Katinka, du er spesialist på dette. Det er kanskje å ta litt i, men det handler litt om tilgjengelighet også, tror jeg, fordi å lese lange, kompliserte filosofiske utlegninger er ikke for hver mann, heller ikke i India, og særlig ikke hvis jeg har skrevet på sanskrit, som veldig få folk faktisk behersker. Det er for spesialister, det er for folk som virkelig kan språket, og det er det veldig få indere som kan. De lærer det noen år på skolen gjerne, men ikke nok til å kunne lese sånne tekster. Så det å tilegne seg en mer sånn slagordmessig tradisjon og en slags politisk filosofi som
gjennomsyrer en del av de tingene som man lærer på første året på universitetene, for eksempel, og som også bærer i seg former for kollektiv aktivisme. Det gjør jo ikke de filosofiske tradisjonene vel. Det er et mye mer kraftfullt våpen for inderne, sånn som jeg kjenner dem i dag. Så det dit de går. I mye større grad. Og på en måte så er det litt trist, og det tror jeg inderne også syns, fordi at mange av dem er smertelig klar over at de fremste ekspertene på de indiske tradisjonene ikke nødvendigvis lenger sitter i India, men de sitter på de store universitetene i USA, der de virkelig kan disse teksttradisjonene nesten bedre enn inderne noen ganger. Og det, og i Tyskland, nettopp. Og det er flaut, og det er vondt, og det, det skaper et sår som de ikke helt vet hvordan de klarer å håndtere. Og det er vanskelig. Men når det gjelder, ja, kort innspill fra meg, når det gjelder politikk og filosofi, så var jo Gandhi en som kombinerte det på en måte som er kjent for alle. Jeg tenker han baserte jo sin politikk på Ahimsa og Bhagavad Gita, og på en måte kanskje derfor også han er så stor i India, eller... Eller var, vil jeg eller kanskje var, si for kanskje, han. Heller, ja. Det er mange som fortsatt bruker hans aktivismemetoder, altså sultestreik og store folkeforsamlinger har jo alltid vært en stor tradisjon for India. Dharna, som betyr at man okkuperer det stedet man... Ja, rektors kontor for eksempel, eller Brårviks kontor, hvis man har en protest mot at han sa alle kjedelige forelesninger, det gjør han jo heldigvis ikke. Men altså, alle disse aktivismemetodene som Gandhi brukte og kultiverte og virkelig er kjent for, de er i bruk, men Gandhi som figur er ikke så stor i India som han var, og det handler litt om den skiftende politiske vinden som er i India nå, som ønsker å fremme andre helter. Jeg vil det si en liten ting til det, for med Marx er vel ikke så lett å lese han heller, da, og hvem er det som orker å lese hans 100 bind eller mange der? Så det er klart at det finnes jo små antologier av indisk filosofi, akkurat som finnes små antologier av Marx, som man ofte ser på gaten, så det er liksom det samme problemet, vil jeg si. Men når det er sagt, så finnes jo Arthashastra, og det er en riktig en machiavelliansk bok fra 200 år før Kristus, som Marx syntes var et strålende, og at India og indisk filosofi ikke bare var sånn meditasjon og sånt. Det får bli avsluttende kommentar, for jeg har lyst til å gjøre en liten avslutning hvor jeg får lov til å overrekke en takk til panelet. Jeg går bort hit fordi... Det er et kunstverk av Hanne Taraldsen til hver av dere. Hanne er til stede her i salen i dag. Da viser jeg frem det første her. Bildene er motiver fra boken Yoga Sutra, som jeg tidligere har nevnt. Hanne Taraldsen har gjort en kunstnerisk tolkning av filosofien, og det er for de som har lyst til å se mer av Hanne Taraldsen, så har hun en separatutstilling nå på Galleri Son. Boken finner du for øvrig også i bokhandelen. Dette bildet har jeg valgt ut til Jens Brårvik. Du ba meg om å velge motiv, og valget falt på dette bildet, både fordi jeg... synes det er et av mine favoritter fra boken, men det gir meg også assosiasjoner til India, og det er jo nært ditt arbeidsfelt. Sutra 1.5, Vritta Yaha, Panchata Yaha, Klushta, Klushta, Ha. Sinnes fluktuerende tilstander er fem, de er plagsomme og ikke plagsomme. Det kan jo være noe å henge på kontoret. Ja, tusen takk. Så jeg skal komme og minne meg om de gode sider av livet. Dette bildet har jeg valgt til Arne Johan Vettlesen. Du ba meg også velge motiv.
Jeg valgte dette fordi jeg hadde i tanke engasjementet ditt for naturen gjennom miljøfilosofien, og for meg så uttrykker dette barneansiktet, profilen, en naivitet og uskyld som jeg tenker er verdt å ta vare på. I tillegg så er dette bildet en tolkning av Sutra 1.28, som heter Tajapaha Tadartabhavanam. Repeter det og kontempler på dets betydning. Det er en beskrivelse av meditasjon. Jeg synes også det er en fin beskrivelse av filosofien å kontemplere på tingenes betydning. Dette er til Katinka Frøystad. Dette har du valgt selv. Bildet tolkes Sutra 1.45, og det er Sukshma Vishayatvan Cha Linga Paryavasanam. Det er å ha finmaterielle objekter som fokus for meditativ absorpsjon leder helt frem til det årsaksløse. Du praktiserer jo også, så det passer godt til deg. Så da, tusen takk til dere i panelet som kom og gjorde dette mulig. Tusen takk for alle dere som møtte opp og hørte på. Tusen takk til Fritt Ord for støtte til arrangementet. Tusen hjertelig takk alle sammen. Thank you.